Einfach. Tai. Hey, bitch! Jag har ingenting att ta dig! And this is how we do it in Mother Russia. Okay, that was actually pretty cold. Står den alene? Hva? Jeg liker å spille sånn story, eller sånn open world og sånne greier, men det liker jeg egentlig å spille alene. Sånn som Far Cry og liksom Assassin's Creed. What the fuck am I watching? Ah,